Du är lite Bradley Cooper. Bradley Cooper, kära henne. Ja, det heter du kräftar, Jan Dulles. Nej, man kör 10%. Adrian, klipp in ett bild av Charlie Hunnam här och Bradley Cooper där. Charlie Hunnam. Vem är det? Jack Steller. Jack Steller kan du ha bruk. Det kanske är mer accurate. Oh. Har du sett sånt som vanligt? Okay. Du har sett det? Jack, kallar Jack Steller? Max. Jax? Ja, Jack Steller. Det är sexy det har du. Ja, det är ganska sexy. Ja, men heter inte det på Insta? Nej, du må gå på Google nå. Vänta nå. Charlie Hunnam på Insta, men jeg vet ikke om han på Insta. Han har fått check for Insta, han. Hvis det er lignende på noe så det sier jeg lignende på Simon LeBayo. Hvem er det? Charlie Hunnam, ja. Han skammer. Åh, jeg er gud. Hæ? Kødde. Men kødde? Du er jo faen ikke lik Charlie Hunnam, du. Er jeg lik, han der? Ja, sånn. Her hørte jeg hvertfall seks gang. Jeg hørte jeg hvertfall seks gang. Nei, jo, jeg har seks det. Gang. Jeg har det. Ja, det er samme fyr. Ja. Vis ut din ensår. Charlie Hunnam. Har du sett mye her? Nei. Gracias. Det gir jeg faktisk. Ole. Det er litt grøsig. Kan han ha? Hva kan du dra igjen? Nå skal vi se her. Filip. Nei, det har du Filip. Call the dragon. Det er så riktig Filip det der. Så seriøst, ja. Det er Filip. Stinkpip! Han er mye større enn jeg da. Han har jo faktisk armer. Du tar bilder på Snapchat med filter, og så legger du ut på Insta. Det er sjukt. Ja, må gi folk i det. Jeg synes det er barnslig. Det er da. Var det sommeren, eller? Det er det sted. Du er jo en baby. Og så er det negativt. Det er babyface. Ok, så sier jeg at jeg blir 35, så ser jeg ut som en baby. Men det her er jo mange år siden. Mange år siden, og likevel. Du har jo en KBK-drakt, og er kaptein. Det må jo være mange år siden. Jeg vet ikke, jeg var nummer 10 også. Så, det er vel ledig. Her ja, her er vi død. Den ene er kjekkere enn andre. Og jeg sier ikke hvem. Få se. Ja, det er slitt jeg med å si, være uenig, ja. Hva er det sin som du har? Det er omvandringen med ung gutta. Viktig at vi legger inn de ekstra øktene for... Skal vinne gull i år, så da er det viktig at vi legger ned metrene, legger ned styrketreningen, og så er det bare opp til oss selv. Kaffe og espresso og tamborsje, det er en bra kombo. Nei, altså... Shit, det er gitt da. Lag sampo. Jeg hører ingenting, jeg kan kun se deg, så står det sånn. Ja... Skjønner du, hvordan bokstav er det, Tangvik? Skjønner du, det var ikke på en snøring. Og så hadde du den syke musikken, det var sånn... Og han hadde satt på sånn trance, det var sånn... Ja, det var helt klikko. Ding, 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 ding. Hørte jo ingenting. Hå, du står jo sånn. Nei. Nei, nei. Ok. A er første. Jamen, jeg vet, sier du R eller sier du A? A først. R. R. Sier han ikke R? Det er R først. Ja. Har du sagt A eller ikke? Du kunne ha sagt det med ordlyd og alt sånn. Nei. Men du sto sånn, nei. Men hva er det? Vi skal ikke ha en åpning. Bare ikke åpne. Så i dag så er det målet mot hverandre. Freiburg og vinneren Stor. Så er det vel i gymmen etterpå styrke, er det ikke det, Arbe? Jo. Det er treninga, da vet dere det. Ja. Go! Go! Er det meg? Vi har kjøpt styrkeapparatet nå. 40 kilo bicepskull. Core 1. Så kjører vi i kål da, gutta. Her er det vi skaffer. Trøndersk.
I can't see anything, man. I can't see. Beautiful weather. Yes, it's lovely outside. Perfect day for sightseeing, huh? Right? That's it. Welcome to Trondheim, mi amigos. Tusen takk. President, maybe. The king of the castle. Okay. Nice to meet you. Hey. Uh-huh. Renzo. Sí. Per Atle, este hombre, periodista, televisión. Alex? Alex, Augusta. Augusta? Hi. Hi. Per. Sam. Good to meet you. Nice to meet you. So, do you speak English? No. Uh-huh. No English. Okay. No, sir. No, sir. No, sir. Okay. Yeah, so we're just planning to take a walk around. Okay. Marcus maybe can show you a bit around his well-known. Have you been in the city before? No. No? Okay. Yeah, so så tänkte jag bara gå en runda, fira på grund av mitt tal, så ställa några frågor underveis då. Både på norska, engelska och spansk som har skrivit. Mi español no es muy bueno. Como inglés y noruego mío. Necesita aprender inglés. So you speak Spanish, do you? Ah, just a little bit. A little bit? Yeah. Okay. So you can translate then? Maybe. Okay, good. Maybe. Oh, with a sword and everything. You may be a bit like him on the pitch. Maybe. Are you a warrior? Oh, yeah. Yeah? If I, yeah. No, it's a good gotta be. Yeah, but I think the American culture, they are like a little bit tough, aren't they? Yeah. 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 Especially like trying to, you know, and you come over here and you want to like, you know, cement your place. You gotta be, yeah. It's on Sex in the City, right? Med my folk. Du var sånn helt seriøst var ikke en sånn serial med mange folk. Ikke Sex in the City, men kanskje vi ikke skal. Kanskje jeg har skjedd film. Vi har det vi trenger, altså. Ja. Vi setter i gang med løpinga. Ta dere noe drikke, så kommer dere tilbake. Ja, bare vi som ikke får det, Alva. Vi tar ikke oss. Skal mer til. Det noen som har levd litt og prallet av. Vi tar oss en liten knert og koser oss. Så går det bra. Så blir det bra. Så gjør vi sånn, push, push. Ligger vel sånn i morgen, begge. Ja, det tidlig ute. Noen tjuvstarter, noen gjør det ikke. 10 sekunder. Har du visst om låget, eller til kamera? Jeg burde vise frem, men jeg trodde jeg skulle gjøre det. Vise han lårig. Kom igjen, vise han lårig. Kom igjen, vise han lårig til. Hva skjedde å fyse om han var? Vise han lårig. Blokker jeg skudd, vet du? Sånn her. Jobbes. Bøkta han også, hæ? Jeg stopper ikke heller, vet du, hæ? Fyser med lårig, han bare gjennom lydmuren. Kjører jeg på. En liten ibuks, så. Militær camp. Lige før I ikke kalder mig aspirant, så holder det. Aspirant nummer 5. Skal vi testes alle sammen nå? Ta den for laget. Det har vært artig. Det er jo innsiden. Kom igjen, det er innsiden. Kom nå, ta en test. Jeg har det, så er vi. Ja, vi tar det. Det er først, kom igjen. Nei, jeg har det. Det er faen av skandale, vet du. Ligger faen av inn på dette rommet her? Jeg ligger bare å begynne herfra. Sånn kan det bli hvis det er skadet. Brun, veltrent. Ja, faen. Brun og veltrønt er du, men. Faen, er hun på feltet? Nei, spør dere sjaman din, han heter en Joar. Det er jo time før neste år til meg. Jeg prøvde å bidra, men. Han er fra Molde selv, vet du. Kanskje han hater Rosmo, da. Oi, se på bladet. Oi, oi, oi. Kjenner jo ikke at det vibrerer. Fotball! Nei, da kan du dette, kan du ikke finne filmer. Jeg skal si nei. Se på blå her. Nå har jeg fint, faktisk. Det er en kaptein jeg vil ha med i krigen. Jeg må prate med far din. Året. Klokka var 2 minutter. Nei, nå er det ikke sikkert. Det var for nye, da var klokken 10 klokka igjen. Nytt covid, det er for deg. Nytt covid. Nei, faen, han har mye å gjøre nå, altså.
noen meldinger tidlig og sent. Ja. Ja, hvis det skjedde, da skulle du tro det var smittsomt. Så smitt det. Nei. Ingen nye siste halvtime. Ingen nye siste halvtime. Så det er sikkert 3-4 nye. Frem til morgen. Tror jeg. Ja, det gjør jeg. Ja. Det stopper ikke. Og så har vi i går. Hva tippet vi i går? 3-5. Ja, og det kom. Siden i går så kom en Philip, Eddie, Carlo. Carlo. Kom til å bekrefte han var da. Ja. Og så Alex Koppis. Mm. Her er jeg på ballet. Var du på sykebesøk i går da? Er det noe da? Ja. Nei, ja, jeg har blitt i senga hele dagen. Hodepinnen, jeg måtte si at det ikke var hjernen igjen. Halla YouTube. Er der? Kan man starte med å vise frem den her? Det måtte skje, det måtte skje. Jeg trodde jeg var immun, men det var jeg altså ikke. Dag 2 i koronahytta, Ramsøyhalde. Formen begynner å bli bedre. Hadde det veldig, veldig vanskelig i går. Lå egentlig bare på for mørkt rom og følte ikke jeg klarte å ja, rett og slett bevege meg eller åpne øynene og bare å ha lys på rommet var for mye og hadde skikkelig, skikkelig hodepine. Jeg har fått covid og derfor hjemme foran TV-en og spiller med gutta og ser frem til å være med og bidra igjen på feltet neste uke. Det var 20 trykset, det rekka. Rektor! Åselin! Ok. Kom igjen, stryk! Oi! Kom opp! Hva så, Marius? Venstre! Ligge! Det er sånn der! Kom igjen! Ok! Jeg kan ikke stoppe så jævla mye nå! Kom igjen her! Kom! Kan du get the ball? Åpne opp! Hva slags signal er det der på topp? Da må du få faen skje nå! Jeg har sagt det 100 ganger! Vi skal inn nå! Rasmus, hvis du er venter, så stikker vekk, ja! Ja, men gutta! Gutta her, vet du nå! Det er helt ok! Men vi må passe på at det ikke blir en sånn skyggeboksingdag! Som driver og spiller på tvers og tvers og bakover og hjemover, og så mister vi ball! Jeg vil fremover! Mye større grad! Ikke for hver pris! Men det var den første tanken! Ving vekk på ball! Og bom! Se fremover! Går ikke! Kommer du på sentralt! Første tanken fremover! Eventyr! Jeg skjønner fremover! Jeg skjønner! Da må det skje nå! Hva skal ikke hva skjer? Jeg får å spille rundt og rundt og rundt! Jeg trer oss jævlig dårlig! Det henger sammen, men han må skjønne at hvis han åpner fremover, så skal det utløse en bevegelse. Og skjer det ikke noe? Slå han i bakgrunnen da! Slå han i bakgrunnen da, hvis ikke løpet kommer så skal vi ta dem. Por eso puedes tomarlo con la izquierda y jugarlo con la derecha. Ja, men jeg blir usikker på touchen til den. Ja, ja, det er mye bedre nå. Hvis den tar den, hvis den er lenger ned og får touchen rettvendt, så klarer den å se hva den skal spille. Og hvis den er i press da, så kan den spille meg tilbake. Rekka. Kom back. Kom back. Og løper den etter den. Du har tatt over. Er det noen her? Det er verdens lengste podcast i går på 4 timer, og så klapper jeg den. Ah, fuck off, bror. Jeg bare ser en, bror. Oh my god. Bare ser en. Jeg vet jo hva du snakker om, bror. Hæ?
Tjen du da. Var det Mikkel som skulle ha hamburger og pølse og alt på menyen? Det fikk jeg nå, det. Han gjorde det, ja. Det fikk jeg nå. Han er mett deg, han. Ja, han er også det. Når er det da? Mikkel! Det er lenge siden, for jeg har vært skadet. Jeg gidder ikke. Flikker! Ja, se fort. Brilliant defending. Nei. Se. Dette er brilliant defending. Her, jeg er med. Du, chop in. Jeg er med. Du kan ikke skjute. Du ikke med deg? Jeg er med. Jeg blokker. Jeg har. Kan jeg fire på deg? Og så, du må spille ferdig. Og så, brilliant finish. Gav meg den 2,5 meteren jeg trenger. For å dele noen videoer fra dagens trening, så var du... Vent litt! Setter! Kom ut nå! Sånn, her kommer jeg nå det. Vær så god. Se. Folk kan få gjett gjennom dere. Der. Hva skjer? Bare screener nærme bildet av den. Sjekk en gang. Nei, det er ikke. Bare stå der. Bror, slapp av. Ja, men ta av da. Hvor skal jeg ta av? Jeg vil se håret ditt. Du kan se håret ditt. Jeg ser håret mitt. Jeg ser. Bare se. Apotek i Nederland. Hvem er det? Det er deg som har firma der. Jeg har to barn. Det er barna, eller? If I speak, I'm in trouble, okay? I prefer not to speak, okay? Sex bomb. Yes. Du må filme hele tiden, eller? Det vi alle, eller? Vi starter sånn. Det kan jo bli noe bytte underveis hvis det skulle skje ting. Vi starter sånn. Vi må regne med at vi møtte Salam til oss i går, at det kom til å ligge så, legge så lavt. Og det betyr jo da balltempo på skiftet side, kommer til masse innlegg. Kantene inn, wingbackene rundt, vende spillet, fart i ballen. Så når de kaller det sett av under press, så må vi ha masse innlegg. Vi må komme inn i 16 meter nærmest med mye folk, få satt trykk på dem. Ikke drive å spille her. Prøv å komme oss gjennom, går det ikke? Rundt, prøv å komme oss gjennom, går det ikke? Prøv å komme oss i mellomrommet. I mellomrommet dette med andre veien her og her. Vi får trykk på en motstander. De ikke driver å spille håndball foran dem. Det nytter ikke. Prøv, kom igjennom. Og spill fremover. Og gjenvinning. Første sekunder, hvis ikke, så er det ned. Enten høyt med en gang, eller ned. Vi har 2-3 ganger 15 minutter med kvalitet, så vi får en god avslutning på en litt sånn trøblet. Trøvlet til uke. Nå kan vi egentlig bare gå ut. Ja. Kjell! Stand the situation, look through it before you go out. Ja, ja, altså. Yes. Ja, boys, går vi! Jalle! Ole Sone igjen. Faen, jeg skal ha mye 2 minutter her. Ja, altså. Uansett hva som skjer, ikke mur. Kan vi gjøre det ordentlig her nå? Jo, men jeg har julen snakket. Skjer på som god trening. Nei, du skal ikke noe tull. Men du skal ikke gå i mur. Aldri. Aldri, ja. Nei, du skal stå i zonen. På rett skunnet, du er 1,90 høy. Går vi å låse dem høyt og sette dem under press hele tiden. Sånn. Ikke la herre her bli noen skrekkforestilling, boys. Vær litt på her nå, vis at vi er mange har cover dem. Vi gjør jo ordentlig, ok? Så er vi ferdig med skiden. Kom an! Seriøs. Marius, bra! Bra. Deilig! Deilig styr. Snøball. Det går noe å vinne. Håvard. I ball! Bra! Det
Vänta, lyssna. Vänta, lyssna. Jag menar någon gång, alltså, nu får vi till att pressa hit varje gång. Pröv någon gång en mellomposition. La dem få spela lite och så vi får övd på det. Vi kan gå topp där. Då leder vi dem ut. Då leder vi dem till sidan. Vi lar dem sätta igång. Och när jag spelar ut så kommer vi. Då ska de inte få vänt. Ja, eller dock visar oss igen. Och så smäller det. Okej. Så sometimes we try now. Pröv då. Vi är liksom varje. Vi får inte bara stå högt. Ja, det är sant. Och så tar vi. Okej. No turn. No turn. Färre search. Kutt ner unødvendig search. Vende spillet, kjøre sidene, innlegg. Tydelig når vi skal stå etter, og når vi faller av. Nå har det vært liksom, jevnt og høyt press. Led dem til en side, som vi hører bli sagt her. Vent til de spiller på en side, og ikke de kommer inn. Ut, så skal de stenge alle alternativer inn, la dem få spille på siden, og da høgger vi til skikkelig. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ja, det är jävla flink så. Ja, det är det. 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 Ja, Yes, bro. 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 Ola, var det? Ola! Kan jeg bare gi en beskjed? Hemmelig! Ja, ja, ja. Det kunne du sagt ut, Geir, for jeg... Har du klammen en gang til? Det kunne du sagt høyt! Hva skal vi da, mamma? Spørsmålet er det her større enn hat-tricken du kommer på i Frøyhallen? Altså, jævlig godt. Det er det? Ja, jeg hadde tenkt det. Og det er største avgjøret. Det er det største. Det er det største avgjøret på det målet. Kommer på. Nei, på KBK. Den lukter opp her. Det vet du. Det var jo regjerende. Nå har det blitt regjerende. Ja, det var regjerende. Det er to år siden. Nei, men bra. Bra match. Ha det bra.